Her er vår hyldest til Jan Werner. The right to sing, the right to play, the right to do the things I feel in my own way. And if you took it all. Han var genert, han virket nervøs, men da han kom på scenen, fikk lys og mikrofon, så var det borte. Da var det stemmen som telte, og det var Jan Werners enorme debut på TV. The right to win, the right to lose, the right to fall in love with anyone I choose. Ja, Werner kunne ha nådd hvor langt som helst. Jeg er helt overbevist om. Han rørte vi alle mennesker. I was right, what I feel in a song. Pain of it all, where is the answer? They can only see what's that with black and white. Werner var veldig snill og omtenksom. Veldig generøs mot alle rundt seg. The right to love, the right to dream, the right to know that people say just what they mean. And if it turns out that my hopes were not to be, then there's no one to blame, only me. Det er vel ytterst sjelden at du får jobbe med artister som virkelig er født til å være artist. Altså, som helt siden tidenes morgen har gått sikkert rundt og visst at du skal bli artist. At du er artist egentlig før du har blitt kjent og før du har kunnet debutere på en scene eller på en plate. Jan Werner var en sånn type menneske, og de er ikke mange, verken i Norge eller på verdensbasis. På Sand i Nord-Odal står en guttunge og synger Barbra Streisand-låter så høyt han bare kan, med den obligatoriske hårbørsten som mikrofon. Allerede som fireåring brakdebuterte han på lokalet. Og gjett om han synger. Familien må lukke dørene og beskytte bikkja som uler hver gang gutten når de høye tonene. I tillegg spiller han trompet og starter også sitt eget teaterensemble. Han sprenger høyttaleranlegg med sin uvanlige stemme. Han fortsetter å underholde. Han pugger Grand Prix-sanger og lærer seg koreografien. Overalt hvor det finnes en mikrofon, benytter han anledningen. Det blir mindre og mindre bruk for hårbørsten. Andre begynner også å legge merke til gutten. Nå er det ingen vei tilbake. Han har startet på sangkarrieren han alltid har drømt om. Etter hvert er Jan Werner Danielsen kjent langt utenfor Nord-Odal og Hedmark. Og hvorhen Jan Werner dro, hadde han alltid Nord-Odal med seg i hjertet sitt. Werner, han kom fra Odalen. Det var en naturlig del av han å snakke om Odalen og komme hjem til Odalen. Det var hans fristed når han hadde vært ute på lange oppdrag og vært borte lenge. Så var det hans fristed. Og det var hjemme hos mamma og pappa eller hos farmor og farfar. I 1994 så skulle Norge arrangere olympiske leker, og da greide Stein Roger Bull å få igjennom en vanvittig idé at den aller første gullmedaljen med olympiske symboler og laget av de olympiske lekers arrangør skulle gå til vinneren av Talentiaden. Det var en svær greie som de da arrangerte.
Jan Werner skilte seg ut fra andre artister på pophimmelen på nesten alle måter. Utseendet hans, fra måten han sang på, han solgte liksom ikke mer enn stemmen sin I begynnelsen I alle fall. Tenkte ikke på hvordan en vibrerende hake så ut I nærbildet på TV, var ikke fiksert på sånne ting I det hele tatt, men på å synge. Og han leverte sang av enorm trøkk og kvalitet. Som likevel fagjuryen I Talentiaden stilte spørsmålstegn ved, husker jeg noen av dem, om den måten å synge på kunne vare. Den var jo ikke klassisk skolert, men han sang jo toner som på en måte krevde det. Men du verden, den stemmen holdt altså.
Jeg husker veldig godt den situasjonen da Gerhard Heiberg kom inn og skulle dele ut denne gullmedaljen og vinneren av talentiaden skulle kåres, og så kommer da navnet Jan Werner Danielsen opp. Første pris gikk til deltaker C, Jan Werner Danielsen. Og han blir himmelfallen, og jeg tenker liksom at stormer han fram og er så bra, men det han gjør er at han går mot oss, og så dreier han inn mot hun som ble nummer 4, tror jeg. Som han hadde knyttet seg til, og som hadde, de hadde liksom tatt vare på hverandre, og så klemmer han henne. Og så kan han komme fram med valgen. Han ville liksom dele det med henne. Og det, for meg var det ganske rørende, egentlig, at han hadde både blikk for henne, og at det var viktig enn å ta ære. Kan jeg spørre deg om hva du skal bruke 100 000 kroner til 17 år gammel? Nei. Nei vel? Og så er du selvlært. Er det ingen du har å takke for at du har kommet dit du er? Jo, forferdelig mange. Det er folk som har støttet meg, mamma og pappaen min og broren min og alle familien. Og første gang jeg traff Werner, det var i forbindelse med duett da, for Rolf Løvland og jeg. Vi hadde jo planer om en duett, skikkelig duett. Og låten hette jo Duett. Og vi hadde noen navn som vi hadde tenkt på. Men så sitter vi da på hver sin side, da jeg i byen, og Rolf i Lørenskog, og ser på talentiaden. Og vi bare, der er duetten, liksom. Og vi ringer til hverandre direkte efter at sangen var ferdig med Werner. Og bare sa, altså, tenk om han vil være med oss og synge duett. Jeg jobbet jo med Melodi Grand Prix på den tiden, og blant annet med programmet. Med å finne mixen med artister og jobbe med Rolf Løvland blant annet om en låt. Og Jan Werner hadde da vært på Talentiaden og blitt lagt merke til av både Rolf og Bettan, som var veldig entusiastisk i forhold til dette her. Og det ble en telefon til Odalen, og det ble jo da en lang samtale mellom meg og moren først. Og etter 3 timer så slapp da guttungen til, og det første han sier da er jo bare at dette er jo helt perfekt, for jeg har jo alltid vært sånn fan av Bobby Sox. Og det var jo, for å si det sånn, begynnelsen på en meget vellykket samarbeid de to imellom. Og han var nok passe nervøs når han trippet opp trappet i Camilla Colles vei til leilighet selveste Bettan, som da på sitt rausevis åpner døra og sier kom inn og full klem. Og fra første øyeblikk så var det kjemi. Det er et fantastisk minne for meg med duett. Og at vi vant, og Spektrum, og Dublin. Og han var helt der når vi vant. Og skulle få lov å reise til internasjonale finalen med en Grand Prix-låt. Han trodde det ikke var mulig. Så alt var en sånn der utrolig positiv champagne-reise. Og så boblen og bare sprutet rundt oss hele tiden av følelser. Han måtte sitte på rommet sitt innimellom, på hotellrommet i Dublin, og bare puste for å skjønne at han var der. Husker jeg altså. Nei, jeg bare satt på rommet mitt og pustet, og jeg skjønner ikke at jeg er her. Det er bare så fantastisk. Å bare få ringe til vennene sine i Odalen og snakke med dem. Våk og gi, slippe våren løs. Sær i går under alt som frøs. Fra Bye.
han taklet pressen veldig voksent og veldig profesjonelt. Og det var jo I mitt første møte med han og I tiden etterpå som 17, 18, 19-åring så ble jeg veldig imponert over hvor for det første var han jo superintelligent. Og han var jo klok. Og han var også veldig belest. Så I forhold til alderen så hadde han en modenhet som kom veldig godt med I den perioden. Og som gjorde at han sånn rent profesjonelt så taklet han det bedre enn mange andre ville gjort det, selv om de hadde hatt noen flere år på baken. Folk har vel en slags innstilling om hvordan du skal være og hvordan de vil at du skal være. Og jeg vel kanskje en litt kontroversiell type på mange måter, så jeg har vel fått kritikk for det og rost for det. Så det masse, det aller mest positivt, men det er også mye man må takle, I hvert fall som så ung. Du veldig naiv og uskyldig den første perioden, så blir du litt hardere etter hvert. Men det har vært alt I alt veldig, veldig hyggelig. Og ikke minst fordi at du får lov, altså jeg får lov til å synge. Får lov til å synge mye mer, og det var en stor drøm. Look at you and look at me. Now what are we supposed to be? We're so afraid of something new. You know it's true. You turn around and then it's gone. You can't be sure if it's the same old song. You're so afraid of everyone. Et sted skulle jo bo når han kom til Oslo og skulle spille inn plate og det endte med en god avtale med et lite hotell nede I Oslo her og det gikk helt fint inntil et års tid senere så kom hotelldirektøren og sa det at vi kan ikke fortsette avtalen hvorfor ikke det sa vi, det så mange ledige rom her ja det nettopp det, vi har ikke gjester med for ingen som orker å bo her fordi han gutten synger hele natten When I was young, I
never needed anyone. And making love was just for fun. Those days are gone. Living alone, thinking of all the friends I've known. But when I dial the telephone, nobody's home. For de fleste artister så er det veldig viktig å være spesifikk på hvilken toneart sanger skal spilles i. Fordi for en sanger så er det veldig viktig å liksom treffe sitt toneleie. Og en gang jeg skulle få lov til å spille med Jan Werner, så skulle vi på telefon avtale da, hvilken tonearter de sangene han skulle synge skulle gå i. Og da måtte jeg spørre han, ja, hvilke tonearter er det? Da ble det litt stille i den andre enden, og så tenkte han seg om, og så sa han, nei, Trond, det er grunn opp til deg, for meg spiller jo ingen rolle. Og det sier jo noe om hans selvtillit, og også noe om mulighetsområdet i hans stemmekraft. First saw the light.
bilde fra plateselskapet ditt som presenterer et slags nytt image. Det et bilde som var ledsaget av et kort der det står. Dette fra plateselskapet. Ja, okay. Som du ser har han skiftet stil, men han ikke så hard i virkeligheten. Hva betyr det dette? Hvem som har skrevet det? Ja, det må du, ja. Ta opp. Nei, altså det... Jeg har vel for så vidt ikke skiftet så veldig mye stil, tror jeg, men jeg har jo... Det har jo gått to år, og det håper jeg på en måte har gitt et lite hint av utvikling i hvert fall. Men det klart at vi tok et bilde og vi tok et cover og valgte en strategi som vi håper... Jeg ser du har brune øyne på bildet og blå på, i virkeligheten. Ja, altså det var den geniale fotografen Per Front som vi møtte i New York som... Hadde tilgang på kontaktlinser? Så hadde tilgang på datamaskin, eller, altså det utgangspunktet et svart-hvitt bilde. Og så det da lagt på litt tilgang i tilgang. Så jeg ser jo ikke på langt når det sånn ut i virkeligheten, kan du si. Noen sa, er dette Satan eller er det Jesus som er avbildet her? Og er det snart countdown her? Det var jo en god del mystikk rundt Jan Werner som person, og han ønsket å spille på det helt bevisst. Men også være litt tvetydig i forhold til det. Så det å ha et bilde på forsiden som var direkte, så rett på den som satt med plata i hånden, det ville han ha. Og noe som samtidig var litt annerledes enn det folk hadde dannet seg som bilde av han på forhånd. Da. People judge. Ja, for jeg var ikke forberedt på han kom, skjønner du. Jeg visste ikke at jeg skulle inn der, rett og slett. Så jeg bare sang jo her inne. For meg selv. Forstår det? Hyggelig, hyggelig, hyggelig. Han var helt selvlært, og man ble jo imponert når man hører det trøkk han hadde. Og han hadde et utrolig spenn. Fire oktaver. Altså det et eller annet many hearts. Det har M-en litt før der. Det sjangteknikk min at jeg går liksom fra veldig lavt og opp, og så at jeg ikke går rett på. Many hearts! Jeg vil ta den igjen til. Da vi jobbet i studio, så bodde Jan Werner enda i Jordalen. Og det var lange køreturer for han, ofte hver dag, frem og tilbake. Så han måtte ha med seg tøflene sine. Så de ble stående permanent da, i studio i hele den perioden vi holdt på. For han måtte ha tøflene når han skulle synge den platten der. Judging what's new, truthful people are so few.
17 år siden Kai Sahl startet The Similis, og The Similis de har 3000 medlemmer i Norge. Og nå får de ny leder, nemlig Jan Werner Danielsen. Velkommen. Takk skal du ha. Når overtar du som The Similis leder? Jeg tror det blir en relativt svak overgang, først og fremst. Ja. Vi, det ligger en del kompetanse der for Kai sin del og for de andre som jobber der, ja. Som jeg tror jeg trenger å lære litt enda. Men jeg tror vi går inn i litt sånne prosentdelt stillinger etter hvert, og så får jeg vel etter hvert etter et par år eller noe sånt, så kan vi se hvordan det fungerer. En glidende overgang. En glidende overgang. Jeg går i pjokken. Pjokken går en gang, så går jeg i barbent. For du er bare 4 år og skjønner ingenting. Når de synger det, så bare går du opp, eller du får beskjed av Kari, for eksempel, som ber dem å gå. Røvsen UNR heter Jan Werner Danielsen. Han har vært i Grand Prix og har synget. Det er klart de har en utstråling og en måte å være på som jeg synes er helt fantastisk å få til å oppleve. Så jeg har lært veldig mye, både sånn regimessig, men også menneskelig sett. Altså. Fått veldig mye fine opplevelser med det her. Ja, altså, det var veldig viktig, og i hvert fall når jeg tok oppgaven, å få med alle. For det er jo klart man har veldig lett for å kanskje plukke de som da vokaltmessig er best og sånn, men å få med alle som er medlem av The Similis og få et fint miljø og skape litt liv, og det tror jeg vi har klart. Hvor skal dere videre med denne forestillingen? Her til Oslo konserthus? Ja, jeg skal til Oslo konserthus, og i 21. og 22. februar skal vi til Nord-Odal, hjemstedet til Jan Werner Danielsen. Har han vært grei å jobbe med? Ja, det er det. Det er det, ja. Han er grei, sekk kar. Ordentlig kar, ja. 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 Det er du også. Takk skal du ha! Jeg kjente også gutten helt inn i sjela. Så snill og så god. Og morsom og raus og gal. Vi har hatt mange gale øyeblikk som sitter inne i meg, som gjør han til en sånn stor menneske. Han var omsorgsfull. Tenkte veldig mye på andre. Så beskrive hele han er å beskrive han som stor på alle måter. Og han var ikke bare stor som sanger, men han var artist på veldig mange andre måter. Og det viste han også ved den humoristiske siden sin. Han hadde en utrolig bra timing på det med humor. Unnskyld at jeg ikke har tenkt på deg, Gunnhild. Ja. Nå tenkte jeg at det skulle være en overraskelse at vi skulle synge sammen. Nei, men da kan jeg si til lytterne at her har vi en overraskelse. Ja. Fordi at Gunnhild og Jan Werner, de skal faktisk synge sammen. Nei, ja, nå, nei, så glad. Ja, det var koselig. Nei, så glad vi ble. Ja, ja, ja.
Når det gjelder hvor langt Jan Werner kunne nådd, så tror jeg han kunne nådd mye, mye lengre hvis han ikke hadde vært født i Norge. Jeg tror at hvis han hadde vært amerikansk, eller kanskje spesielt, men også engelsk, så hadde man tatt vare på og akseptert talentet hans på en rausere måte, og latt han blomstre uhemmet i alle mulige retninger og dyrka det. Jeg tenker på en fyr som Freddie Mercury som, i Queen, som har mye felles med voldsom stemme og sånne ting, men han var jo også veldig spesiell, elsket å gjøre mye forskjellig, og synge med operastjerner, og kle seg, og i det hele tatt ha seg på mange måter. Og det liker man i utlandet, mens i Norge så er det litt sånn, hva er han driver nå? Uffa meg, hvorfor kan han ikke være som artister skal? Så jeg tror at det, hans annerledeshet, hadde vært mye lettere for utlandet å akseptere. Holy Diva, you can go on too long in the midnight sea. What's become of me? Diamond Tiger, you can see his stripes and you know he's all you coming to me. Gotta get away. Holy Diva, yeah. Mine store, store favorittband, det Queen. Og på et tidspunkt så måtte de ha en ny vokalist, og da begynte ryktene å gå om at den nye vokalisten muligens kom fra Nord-Odal. Altså, jeg ble ringt til av noen folk som jobber i nærheten av Queen. Ja, 2-3 måneder før altså, alle disse ryktegreiene kom, og så de hadde sett meg på et TV-program i Sverige. Og i den sammenhengen med at de lurte på om de skulle ut på en ny turné og gjøre et eller annet, en ny plate med Queen, så ja, spurte de om dette var noe jeg eventuelt visste kom dit, at det var noe jeg eventuelt hadde vært interessert i å gjøre. Og du svarte? Nei, altså, det spørs hvilken dag det var, selvfølgelig, og... Ok. Så jeg skulle sjekke boka mi, så nei, selvfølgelig, hva skal man si til det? Men samtidig så er det et eller annet at nå har jeg snart jobbet med dette her i snart 10 år, så man kan godt håpe og drømme om en sånn ting, men jeg satsa liksom ikke fremtiden min på at det var liksom det jeg hadde tenkt å gjøre resten av livet. Queen er uten vokalist, men vi har deg. Strålende. Da på tide å gjøre Queen-låt. Jan Werner, Radio Gaga.
når vi var på turné, så var han helt vidunderlig, for da skulle han alltid sitte lengst bak i bussen. Og vi måtte stoppe vår eneste bensinstasjon, for han skulle jo inn og kjøpe CD-plater og snop og brus og blader. Og han kjøpte liksom ikke 3 CD-er, han kjøpte 20 CD-er på hver bensinstasjon, for han måtte høre på alle produksjoner. Og hva har den produsenten gjort med den artisten, og hvordan låter hun nå? Altså, han fikk utrolig inspirasjon av musikk. Men så kjøpte han en stor pose med digg, og så satte de seg lengst bak i bussen, med dyner og puter og walkman. Du så han ikke, så var det fra nesa og opp, så du at han satt der bak og vinket med de forskjellige blader og snop og musikk. Og der gjemte han seg bak i bussen mellom konsertstedene. Summer loving had me a blast. Summer loving happened so fast. Mad girl crazy for me. Jan Werner om hvordan han hadde greid å få til en sånn kraftfull stemme. Og da fortalte han at han, da han vokste opp, så pleide han å ligge og synge. Noe som visst nok er veldig vanskelig for de som har greid på det. Og på sofaen hjemme i Nord-Odalen, og prøvde da å overdøve plater som han spilte med Barbra Streisand. Og det var visst nok en veldig bra trening da, for sangmusklene. Så det var hans forklaring da. Nella fantasia, io vedo un mondo chiaro, lì at la monte me, l'oscura, io sogno da mine, che sogno sempre vivere con le nuvole che io vedo un mondo chiaro, lì tutti vivono in pace e onestà,
Your son, your domine, che sogno sempre vivere, com l'amore che vola no, so mio, tu sì. Humoren til Werner kom jo mer og mer fram etter hvert som årene gikk, så ble han ble mer og mer artist, og han likte å gjøre det. Det ble en naturlig del av konsertene hans, og å være selvironisk, ta opp ting som hadde skjedd, og gjøre det til en positiv og til en litt sånn humoristisk ting, da. Vi ble fort enige om dette showet at vi skulle by på litt forskjellige sider av oss selv. Og da kom jo det temaet opp at Tommy nevnte at jeg burde gjøre stand-up. Si nå til publikum hva du heter. Jeg heter Jan Werner. På en tøff og mandig måte. Jeg heter Jan Werner. Ta gjerne et godt tak i skrittet min ene hånda, og si det på en røff og tøff måte. Jan Werner! Si nå på en verdensvant måte hvor du kommer fra. Si at jeg er fra selveste... Jeg er fra selveste... Odalen. Ja, nå har du satt deg i skikkelig respekt. Jeg er ute på en liten kirketurné nå, og det er jo veldig merkelig. Det er en sånn rar følelse når vi står der og synger, for det er koristene til Werner, og det er musikerne til Werner som vi har brukt hele tiden. Men det er ganske godt da, for vi har en sånn fin mimre kveld, på en måte, når vi står der alle sammen. Men det er litt rart. My soul, you see, you know of all the times that I've learned, I find with you the truth within. It takes some time, but now I can see it, that your love's everywhere through the fall into sorrow and grief. The other try to take me away. I know the day his ways I saw. It's the other side of light. I know before. On my way.